I dette tipset skal du få se hvordan du legger til og viser tidssoner i Outlook-kalenderen din. Supersmart dersom du vil ha full oversikt over hva tiden er et annet sted i verden sammenlignet med Norge. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du legger til en ny tidszone i kalendervisningen din i Outlook. Jobber du med andre der ute i verden, i Europa, USA eller andre steder, så er dette et genialt tips som du bør få med deg. Med denne funksjonen blir det enkelt for deg å se hva klokken er i den andre tidssonen i forhold til norsk tid i Outlook-kalenderen din. Smart når du skal avtale et møte, sende eller svare på en e-post fra en annen tidszone. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Som du kan se, en helt vanlig norsk kalender med hver time på rekke og rad slik det pleier å være. Men før vi begynner å legge til tidssoner, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Start med å klikke her på ikonet med tannhjulet som du finner øverst til høyre på menyen i Outlook. Inne på innstillingene velger du kalenderinnstillinger som du finner her til venstre slik som dette. Da får du en flott visning over alle kalenderinnstillingene som du kan tweake på i Outlook. Inne på kalenderinnstillingene her til høyre kan du scrolle ned til du finner tidssoner slik som dette. Her kan du starte med å legge til en etikett på tidssonen du allerede har som standard. I dette tilfellet velger jeg Norge og avslutter med lagre her nede til høyre. I neste fase skal du legge til en ny tidszone til kalenderen din. Klikk først her på, du gjettet riktig, legg til tidszone. Deretter søker du på byen som hører til den tidssonen du vil at skal vises i kalenderen din, slik som dette. Her velger jeg Los Angeles i California. Når byen er funnet og tidssonen er funnet, kan du lage en etikett med navnet på byen eller landet eller hva du vil. Pass på at vis i kalenderen er huket av, slik at tidssonen faktisk vises i kalenderen din. Når du er klar, klikker du lagre, slik du gjorde tidligere, så er du klar. Og vips, så har du fått en tøff visning av begge tidssoner i kalenderen din. Los Angeles her på venstre side, og Norge her ved siden av til høyre. Nå er det enkelt å vite hva klokken er i den andre tidssonen i forhold til norsk tid. Lurt når du skal avtale et møte, sende eller svare på en e-post. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.